Er ikke du der heller, på den syvende? Sa jeg til Wenche. Nei, jeg jo I Volda, sa hun. I 2008, før vi kjente hverandre så godt, så husker jeg at vi var og besøkte Oddrun, du og jeg, oppe I kolonihagen. Og så begynte vi å snakke om forskjellige ting, og så fortalte jeg om det prosjektet jeg hadde lagd, Bar Candela. Og så sa Oddrun, ja, men det kunne vi lage noe på. Ja, da kan vi lage et paper, og vi kan sende inn en abstrakt, og vi kan... kan vi det, ja? Ok. Så da ble det det første samarbeidet vi gjorde, som først ble paper, og så ble det presentasjon på konferanse I Louisville, der Oddrun var og danset cowboydans på denne vedløpsbanen, husker jeg, I Kentucky, der hvor Kentucky Derby Der var vi på konferanse. Og så ble det artikkel. Ikke sant? Og da hadde vi jo vært innom New York på veien dit. Og da kom det jo enda en idé da, fra Oddrun. At vi skulle lage et prosjekt på dette kunstnerhuset. Hvor kunstnerne var blitt kastet ut, men hadde kommet tilbake igjen. Etter en måned. Så det ble det store retten til byen-prosjektet med mange ledd. Og da var vi jo I New York I 5-6 uker eller noe sånt, vi tre. Jo da, ja, nei, du kan jo si at det veldig dumt at ikke vi kan være der og feire Oddrun. Men, altså, det ikke sikkert at jeg hadde vært på en internasjonal konferanse om kunst og økologi I Portugal, og du på deltakende observasjon med hvem det nå der oppe I Volda, hvis ikke det hadde vært for Oddrun. Hun har jo vært liksom en slags sånn forskningsleder for oss, hun, Wenche. Og Oddrun har jo pushet oss innimellom, må jo si det. Hun har hatt mye gøy, men hun har vært ganske streng også. Ikke sant? Du måtte jo levere avhandlingen din før du fikk dra til New York, for eksempel. Og jeg må jo skrive og referere riktig og gjøre ting ordentlig. Ja, nei, lært veldig mye, altså. Ja, det jo egentlig litt utrolig. Men det som faktisk helt utrolig, jo det at vi tre, alle sammen, har bodd I Røysand 6, den blokka I Molde, på forskjellige tidspunkter I livet. Det oppdaget vi på et hotellrom I New York. Det ganske rart, altså. Ja, nei, så jeg tenker liksom uansett da, selv om Oddrun blir pensjonist, så blir hun jo sikkert ikke kvitt oss på en måte. Tror ikke det. Nei,